I dag hadde jeg den rareste opplevelsen jeg har hatt til nå på denne turen. Jeg hadde et stevnemøte med min egen skygge. Ja, da var vi alene på dekk. Alene ombord. På vei over Skagerrak. Og til på ferie. På ferie. Det er ikke noe mer enn en ferie. Du kommer til en fremmed plass og åpner en dør, og så treffer du deg selv i døra. Hva er dette for en tur egentlig, og hva er det som foregår her? Jeg gikk inn på noe jeg følte var et forbudt område, som jeg gikk inn i et rom jeg ikke skulle vite fantes. Der inne fant jeg en fossil hemmelighet, en stivna labyrint, en spiral som hadde sluttet å sno seg. Men hva er det som er sentrum av spiralen? Det er jo meg. Det er jo det alle sier, at du selv er din egen virkelighet skaper, din egen lykkes smed. At vi er sentrum av universet, det høres faktisk så drøyt ut at jeg tror at den største oppgaven vi har i livet er å motbevise det. Folk flest forstår det intuitivt, og for unger. I dag hadde jeg en helt vill opplevelse som fikk meg til å stille spørsmålstegn med meg selv og mine egne motiver. I den gamle klosterkirka fra middelalderen ble jeg konfrontert med et vanskelig spørsmål. Hvorfor kan ikke jeg bare leve et A4-liv og reise på vanlig ferie? Jeg hadde tatt inn på en campingplass som var lost in transition, der tida sto stille. En slags ironisk bekreftelse på den fossilerte sannheten jeg akkurat hadde vært vitne til. Det var et fint sted å være. Jeg hadde gode naboer, og jeg vasket mye klær og fikk unnagjort mange hverdagskrav. Men jo mer jeg vasket, jo hulere syntes det meg at tilværelsen ble. I natt søv jeg ikke. Så jeg sto opp tidlig og fortsatte å arbeide. Arbeide hele dagen. Så dro han ut og gikk en tur. Overraskende våken. Jeg tenkte jeg skulle gå en vei som jeg ikke helt visste hvor førte. Jeg antok at den kom til å gå til byen. Og dere vet jo denne byen. Det er jo ikke akkurat en sånn by som... Ja, den er ganske sarva. Det er jo ikke en by engang. Bare se på denne gata her. Campingplassen er sarva. Området rundt campingplassen er sarva. Det står «Fuck you» tagga utenfor når du kjører herifra. Så er det liksom... Den hilsningen tar du med deg hjem. Sånn er det her. Og derfor støtter jo EU også denne plassen. For å prøve å gjøre det bedre her da. Først så kom jeg ned forbi noen sånne gamle mursteinshus. Litt sånn hanseatiske gavler med sånne hakka gavler. Så kom jeg til noe sånne Plattenbauten, som det heter på tysk. Ja, det er litt spesielt her, ikke sant? Det er en av de få plassene i Tyskland der jeg har sett at det liksom er planer som er uklept, og så det er litt slørv. Den gamle byen var veldig fin, egentlig. Mye finere enn det jeg har sett til nå. Og så jeg kirke der. Dette var jo den gamle klosterkirka til nyklosteret. Den var bygd på 1200-tallet. Og så tenkte jeg bare, det så veldig rart ut, for det gikk bare opp en sånn her traktorvei opp til kirka. Det så veldig rart ut, det så skikkelig forlatt ut, og upleid. Altså så kirka helt mørk ut, så det er kanskje ikke noe spesielt med det, men så tenkte jeg at den var avskaffet, ikke sant, her i DDR, at det ikke var noe kirke der i det hele tatt. Så kjente jeg meg på døra, og så bare... Kom jeg på hvor mange ganger jeg egentlig hadde tatt i en kirkedør, og den aldri hadde gått opp. Det begynte på Urnes, der jeg så den der slangen. Og det var det samme på Borgund. Der var det i tillegg en smijernsport for å hindre deg å komme inn til inngangsdøra. Det samme også på Lom. Noen ganger så lurer jeg på hvorfor jeg forfølges av låste dører på gamle kirker. Jeg er veldig takknemlig for at jeg ikke forfølges av troll, sånn som han Per Gynt. Men fy farsken hvor lei jeg er av alt det her gamle og tørre. Av trær som har falt og tørka inn. Knekt tre i solnedgang. Tenk, det var faktisk et sånt inntørka tre på Steilkysten
rett ved fossilsteinen, på den der rare stranda som var som en knokkelhauk og en massegrav, masse minner, gamle minner, fallende trær og fossiler, steinhjerter strødd ved havet. Skit og lort som har hopet seg opp. Du ser det, og du må kvitte deg av med det. Du må vaske det bort, som i en dåp, sterk som en flodbølge. Det er tid for å kaste ditt gamle skinn, og kanskje, hvis du klarer det, å gjennomstå fra aska som et nytt menneske. Jeg er egentlig så skjetten at jeg ikke burde ha det med på film. Det ser fresh ut, men det er bare på utsida, skal jeg si. Her blir fint. På døra, så bare gikk det an å gå inn. Så det er helt mørkt der inne, og kaldt, veldig kaldt. Og det var ingen der. Det var ingen lys, og ingenting på den, så helt forlatt ut. Så jeg gikk bare rundt der inne, og så begynte jeg å synge. Så hvis du er inne i en sånn kirke, ikke sant, i et sånn rom, så kan du egentlig ikke gjøre noe annet enn å begynne å synge. Laudate omnes gentes, laudate Dominum. Laudate omnes gentes, Det var ikke en sjel der, det var ingen der. Det var ingen utenfor kirka heller. Nå skulle jeg til å gå ut, og så kom det en fyr inn. Pussig fyr. Han liksom hadde en rar måte å være på, og så bare sa ting som jeg nesten ikke forstod i begynnelsen. Jeg vet ikke om jeg var bare trøtt. Og etter hvert så skjønte jeg at han var en slags sjelefisker. Han heter Broder Gabriel. Han var en fransiskaner. Det er de som har den her øla. Så han hadde en sånn brun kjortel på da. Så spurte jeg hvor han bodde hen, og sånn her, og om det var et kloster her i nærheten av. Men han bodde i en bobil. Det var en bobilmunk. Hva i pokker er det her for noe, liksom? Det var jo jeg som var ekspressen. Og så bare treffer jeg seg en fyr som går all in. Det traff meg på en høyst personlig måte, møtet mitt med han broder Gabriel. Jeg har jo nevnt det før, at jeg hadde vært pilgrim jeg også, og gått til fots fra Kristiania til Nidaros. Jeg trodde faktisk jeg skulle bli munk. Er det mange unge menn i Norge som tenker det i dag? Og så måtte jeg tenke det. Men det var jo kjærlighet som stod bak der også. Du tror du skal elske for evig og gå inn i ekteskap med en nykjøpt ring, og så er det et lyn som slår ned og splintrer ringen og planter en ond sirkel i hodet på deg. Ikke vær fanget i hverdagslivets kjas og mas. Ikke vær middelmådig. Gjør det rette. Lev autentisk. Bli en munk. Ja vel. Så gikk jeg i 40 dager og 40 netter, imens den vordende kone satt hjemme og telte dagene. Og nå er du her igjen. Er du ikke? Du er absolutt ikke på ferie, og ikke er du på arbeid heller. Du føler deg hevet over arbeidet. Du tror du er adel, mens du egentlig er en same uten rein. Det her, det er jo en indre reise. Jeg hadde ikke med kamera engang. Det var den første dagen jeg tenkte på, nei, i dag skal jeg ikke gå med kamera. Snap, or it didn't happen, ikke sant? Det har vel ikke skjedd da? Det finnes ikke bobilmunker. Jeg har aldri hørt med bobilmunk før. Så er jeg en bobilmunk, ikke sant? Jeg kan begynne å lure på hva det er jeg egentlig driver på med her. Jeg har et sånn lite kors på veggen. Og det verste av alt, det er at i det der bladet hans, så er det jo et bilde av det korset som jeg har på veggen her. For det er et fransiskanerkors. Det er liksom helt tilfeldig dette her. Nei, men han satt sikkert i hekken der, ikke sant? Bare ventet på det som kom. Nei, altså, vet du hva, altså. Her er han der fyren. Veldig spesiell type. Ikke det en pussig skrue det der? Broder Gabriel foran bobil. Han hadde en blogg og sånn her. Han ville ta bilder av meg. Det er jo jeg som skal ta bilder av han. Ikke omvendt. Jeg forstår ikke bæret lenger.
Og jeg var jo ensom også. Når du reiser gjennom, så kjenner du ingen mennesker. Da sa han broder Daniel, ja, men nå kjenner du jo 2. Så var vi venner, jeg og broder Daniel nå. Sånn ser han på livet. Men jeg sier jo, jeg skal jo feil vei, jeg skal jo vekk, jeg skal jo nedover, du skal oppover. Han bare, det er ikke noe vei som er feil. Alle veiene er riktig. Ikke sant? Sånne type svar gir han. Jeg er også broren til han broder Gabriel, men jeg bare kaller meg ikke selv liksom bror Thomas. Kanskje jeg skal begynne å kalle meg det. Så det kan hende at jeg trenger å søve litt. For jeg har jo ikke søvet i hele natt. Og så har jeg hatt den der opplevelsen der. Han sa at ingenting var tilfeldig. Og jeg sa til han, dette er ikke tilfeldig. Han hadde sikkert forventet at han trengte seg en lang diskusjon for å trenge gjennom et hardt skall. En fyr som liksom bare lever for jobb og jobb og jobb, og betale skatt og stemme Høyre og stemme Rødt. Og, ikke sant? En sånn fyr sitter og ser på Dagsrevyen og ser på alle de programmene. Så jeg sa det bare rett ut, det her er ikke tilfeldig. Han trodde jo ikke det heller, så da sa han bare, har du lyst til å synge? Og så begynte vi bare å synge. En latinsk sang i en forlatt kirke fra middelalderen. Og så var det selvfølgelig sånn, han hadde jo planlagt det, ikke sant? For det er det samme som han søng med alle sammen, ikke sant? Da søng han lovet være Herren, ikke sant? Men jeg stemte i, og jeg synes at det stemte. Det var så dypt at jeg kom ut derfra, jeg visste ikke hvor jeg var hen. Og så kom han på, ja, men jeg skulle jo ha vaskepulver. Han skulle egentlig vaske klærne klokka 7 i morges. Laudate omnes Gud, laudate Dominum, Dominum. Men nå er det kanskje ikke det viktigste i livet å få klærne tørr. Så jeg klarer meg uten klær. Det ser jo ganske bra ut, faktisk. Ja, ja. En usedvanlig pussig skrue. Spørsmålet jeg stilte meg selv, det var, hvem er jeg, og hva er det egentlig denne reisa handler om? Og hvorfor kan ikke jeg bare leve et A4-liv? Jeg kan ikke si at det er et enkelt svar på det spørsmålet, og det er jo greit. Vi har jo mange sider og mange ansikt, men en ting er klart, og det er at det ikke er en ferietur, og heller ikke en businessreise. Det er en indre reise, og den skal røske opp noe inni meg, sånn at jeg ikke gror fast, og ikke stivner til et fossil av middelmådighet. En grå stein i en grå tilværelse. Hvis dette her er en flukt, så er det en flukt imot noe som tiltrekker meg, sånn som jernet flykter fra den ene til den andre polen på magneten. Selvfølgelig kom jeg til å tro at jeg måtte være en pilgrim også nå, og gjøre hellige gjerninger iblant de trengende. Noe jeg også forsøkte iblant de hjemløse på gata i Berlin. Og det gikk i skeis, og jeg endte opp på diskotek i stedet. Så jeg har nå vært og kjøpt en pose med godsaker, så jeg har tenkt til å gi til disse menneskene på gata. Det var veldig, veldig skummelt, så jeg måtte bare fære med en gang.